I denne videoen her skal vi lære om addisjonssetningen for sannsynligheter. Og for å kunne lære om den, så er vi først nødt til å kjenne til et begrep, og det begrepet er disjunkte hendinger. Så hva betyr det at to hendinger er disjunkte? Jo, vi sier at to hendinger er disjunkte hvis de ikke har noen felles utfall. For eksempel kan vi si at A og B er disjunkte hvis det ikke går an at både A og B kan skje samtidig. Så her har vi to Venn-diagram for å illustrere dette prinsippet. Om vi ser på det første Venn-diagrammet her, så har vi en hending A, og vi har en som er markert i blått, og vi har en hending B som er markert i rødt. Og så ser vi at de to de har en overlapp. Og det vil si at det er noen utfall som er inneholdt i både hendingen A, men også i hendingen B. Så her sier vi at A og B, de er ikke disjunkte i dette tilfellet. Mens i det andre Venn-diagrammet så har vi også to hendinger, A og B, men de overlapper hverandre ikke. Så det finnes ingen utfall som er med, både i A og også i B. Og da sier vi at A og B er disjunkte. Så vi kan ta noen eksempler. Hvis vi for eksempel ser på eksempelet der vi har en kortstokk, og forsøket vårt er at vi trekker det øverste kortet i denne kortstokken. Så kunne hendingene her vært A kunne vært at det kortet vi trekker er en kløver. Og B kunne vært, skal vi se at vi bruker rødt, at kortet er et bildekort. Og med bildekort så mener vi knekt, dame, konge eller S. Da går det an at både A og B skjer samtidig. For eksempel hvis vi trekker kløverknekt. Vel, da er kortet en kløver, og det er også et billedkort, så både A og B er oppfylt samtidig. Så kløverknekt er et eksempel på et felles utfall for A og B. Sammen med kløverdame, kløverkonge og kløver S. Så vi har fire felles utfall mellom A og B, så de hendingene er ikke disjunkte. Vi får den situasjonen som vi har tegnet opp i dette Venn-diagrammet. Så skal vi gi et eksempel på disjunkte hendinger. Så bruker vi samme A, at kortet er en kløver. Men så lar vi B i stedet for å være kortet er en hjerter. Og hvis vi trekker et kort fra toppen av en kortstokk, så kan vi ikke få at det både blir en kløver og en hjerter. Det finnes ingen kort som er både kløver og hjerter. Så dermed går det ikke an at A og B inntreffer samtidig. De har ingen felles utfall, så vi sier at de er disjunkte. En annen måte vi kan skrive opp dette med disjunkt på, er at vi kan si at A og B er disjunkte hvis A snitt B. Og det husker vi, A snitt B, det var mengden av alle utfall som var med både i A og B. Og hvis A og B er disjunkte, så skal denne være tom. Det skal ikke være noen felles utfall. Så den må altså være lik den tomme mengden. Ok. Så her har vi en situasjon der vi har to disjunkte hendinger. Vi trekker et kort fra toppen av en kortstokk. Hva er sannsynligheten for en kløver eller en hjerte? Det er det vi skal finne ut. Og så definerer vi da hendingene A, kortet er en kløver, og B-kortet er en hjerter. Ok, så la meg bare begynne med å skrive opp hva er sannsynligheten for A. Vel, i en kortstokk så er det 13 kløver, og totalt er det 52 kort. Så det blir 13 52-deler, som er det samme som 1 fjerdedel. Og det gir jo mening, siden 1 fjerdedel av kortene i en kortstokk er kløver. Og for hjerter så får vi da akkurat det samme, for det er 13 hjerter også, så det blir 13 over 52, som er lik 1 fjerdedel. Ok,
Men det vi ønsker å finne, det sannsynligheten for at vi får en kløver eller en hjerter. Vi ønsker altså å finne sannsynligheten for A, union B. Og hva blir den for noe? Jo, la oss telle antall gunstige utfall. Det er 13 kløver, og det er 13 hjerter. Det vil si at til sammen er det 26 kort som er kløver eller hjerter. Så det er 26 gunstige utfall her, av totalt 52. Og 26 over 52, det er det samme som en halv. Så sannsynligheten for A union B, at vi får en kløver eller en hjerter, den er like en halv. Ok, det vi kan legge merke til nå, det er at sannsynligheten for A union B, den viser seg her å være den samme som sannsynligheten for A, pluss sannsynligheten for B. Så vi ser at sannsynligheten for A union B er lik sannsynligheten for A pluss sannsynligheten for B, og det er dette vi kaller for addisjonssetningen. Så den regelen her, sannsynligheten for A union B lik sannsynligheten for A pluss sannsynligheten for B, den kaller vi addisjonssetningen, men den gjelder kun hvis A og B er disjunkte. Ok, så la oss ta et eksempel. Ved kommunevalget i 2011 var det 31,7% som stemte Arbeiderpartiet, 6,7% som stemte Senterpartiet, og 4,1% som stemte Sosialistisk Venstreparti. Vi velger en tilfeldig person som stemte ved kommunevalget. Hva er sannsynligheten for at denne personen stemte på ett av regjeringspartiene? Og regjeringspartiene er jo da Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti. Ok, det første vi gjør er at vi innfører noen hendinger. A kan vi kaller for personen som stemte Arbeiderpartiet, det er Henning A. B. Personen stemte Senterpartiet. Og C. Personen stemte Sosialistisk Venstreparti. Alle disse tre hendingene, de er disjunkte. For hvis du har stemt Arbeiderpartiet, så kan du ikke ha stemt Senterpartiet, heller ikke Sosialistisk Venstreparti. Hvis du har stemt Senterpartiet, så kan du ikke ha stemt Arbeiderpartiet eller Sosialistisk Venstreparti. Hvis du har stemt Sosialistisk Venstreparti, så kan du ikke ha stemt Arbeiderpartiet eller Senterpartiet. Så det går ikke an at både A og B skjer, eller både B og C skjer, og så videre. Så disse hendingene er disjunkte, og da kan vi bruke addisjonssetningen. For det vi ønsker å regne ut her, det er sannsynligheten for at en person stemte på et av regjeringspartiene, det er jo da sannsynligheten for A, union, B, union, C. Altså sannsynligheten for at de stemte enten Arbeiderpartiet, Senterpartiet eller Sosialistisk Venstreparti. Og ifølge addisjonssetningen så er dette da lik, siden hendingene er disjunkte, PA pluss PB pluss PC. Og PA, den er 31,7%, det var 31,7% som stemte Arbeiderpartiet, som er det samme som 0,317. PB er 6,7%, eller 0,067. PC er det samme som 4,1%, eller 0,041. Og hva blir dette til sammen? Skal vi se om vi får opp kalkulatoren her. 0,317 pluss 0,067
pluss 0,041. Og det er lik 0,425. Så sannsynligheten for at en tilfeldig valgt person stemte på et av regjeringspartiene, er altså 42,5%, eller 0,425. Så dette er da et eksempel på at vi har brukt addisjonssetningen til å finne en sannsynlighet.